anledningen i dag, det er grunnlovsstafetten som da startet 1. mai på Lindesnes og skal gå fra Lindesnes og til Vardø. Og i dag så har han kommet hit, stafetten, og jeg har budstikket her. Dette er et gammelt symbol på at det skulle være noe som skjer i Norge, og det er altså i anledning grunnloven. Så jeg vil da få anledningen for dere som har det travlast, overrekke denne her til han som er vara for ordføreren på Røros, som skal ta imot den på vegne av Røros kommune og sørge for å levere den videre inn i Trøndelag. Vær så god. Tusen takk. Takk. Og i samme anledning så overrekker jeg da et brev fra stortingspresidenten som ordføreren skal få på veggen på sitt kontor. Vær så god. Takk. Ja, det er ferdig.